Flere av Stoltenberg-regjeringens reformer renner ut i sanden. I forrige periode så vi at regionsreformen, som skulle gi oss sterke regioner, endte med et langt gjesp og kosmetiske endringer. I denne perioden så det samhandlingsreformen som utfordringen. En reform som ble solgt inn av Bjarne Håkon Hansen med nærmest vekkelsesmøter land og strand rundt, i ferd med å bli en skygge av seg selv. Samhandlingsreformen viktig, for den skal sikre at barnevernsbarn, rusmisbrukere, psykisk syke, eldre og pleietrengende ikke skal være kasteballer i systemet, men skal få et bedre tilbud. Nå ser det også ut til at den reformen kan renne ut i sanden, fordi at systemet blir viktigere enn brukerne. På mandag så satt statsministeren og holdt en eldre dame i hånden og fortalte at flere skal behandles på sykehjem og færre skal behandles på sykehus. Det statsministeren ikke fortalte, det at mange kommuner mangler ressurser, kompetanse og kraft for å gi innbyggerne et bedre velferdstilbud. Dette ble i dag bekreftet av både helsedirektøren og utdanningsdirektøren i NRK, som veldig tydelig på at dagens kommunestruktur, den hindrer bedre velferdstilbud til befolkningen. Vi har av Senterpartiet fått høre at det forrige århundrets kommunestruktur som skal være styrende for dette århundrets velferd til våre innbyggere. Det betyr at det innbyggerne som må tilpasses systemet. Mitt spørsmål til statsministeren hvor står statsministeren i dette spørsmålet? Og statsminister Stoltenberg står der og får noen anledning til å svare. Ja. Og mer enn det, jeg står trygt plantet på Soria Moria-erklæringen. Der står alt det som, verdt å stå på. Og der står det at vi nå legger opp til frivillighet når det gjelder kommunesammenslåing, slik den forrige regjeringen gjorde. Og det noe med tonefallet fra Høyre som litt oppsiktsvekkende, som om på en måte dette her var svaret på alle vanskelige spørsmål. Da det rart de ikke gjorde noe i de årene de selv satt i regjering. Vi har en debatt internt i Arbeiderpartiet om hvordan vi skal formulere oss foran stortingsvalget i 2013, og da vil vi komme tilbake til spørsmålet om vi skal ha andre formuleringer knyttet til kommunesammenslåinger. Jeg mener at man skal ha et åpent blikk også i forhold til kommunestruktur. Vi har oppfordret og appellert til frivillighet når det gjelder kommunesammenslåing, men jeg advarer litt mot å tro at det svaret på alle spørsmål. Bare for å på en måte sammenligne litt dimensjoner her. Anslaget på det vi får til gjennom pensjonsreformen anslått til rundt 3% av nasjonalproduktet, innsparing, økt verdiskapning. Det rundt 60 milliarder kroner. Jeg så at Statistisk sentralbyrå anslo at hvis vi nær halverte antall kommuner, vil det være rundt 2–3 milliarder kroner. Slik at det noe med å få fram proporsjonene, uten at jeg har sett nøye på de beregningene fra byrået, så det noe med proporsjonene i forhold til hva man tror man sparer med ulike reformer. Den store reformen denne regjeringen har gjennomført, i nær dialog med Stortinget, har vært pensjonsreformen. Vi gjennomfører nå en ny stor reform som heter Samhandlingsreformen, og den gjennomføres. Men det en reform der vi legger nye føringer inn i systemet, ved at vi legger inn finansieringsansvar for kommunene for ferdigbehandlede pasienter. Det har vært snakket om i årevis at pasienter som ferdigbehandlede skal ut av sykehus. Vi gjør noe med det ved å legge inn penger, slik at det blir lønnsomt for kommunene å ta ferdigbehandlede pasienter til kommunene, hjemmesykepleie, hjemmehjelp, primærhelsetjeneste eller sykehjem, avhengig av hva slags pasienter vi snakker om. Tilsvarende, medfinansieringsansvar for behandling av pasienter, og et mye tettere samarbeid. Dette vi i gang med. Vi kommer til å gjennomføre en fin reform også på samhandling, slik vi gjør på mange andre områder. Sanner til oppfølging. Jeg tror statsministeren misforstår hvis han tror at dette først og fremst handler om å spare penger. Det handler om å gi våre innbyggere et bedre tjenestetilbud. Det handler om barnevernsbarn, det handler om psykisk syke, det handler om rusmisbrukere, og det handler om eldre. Og det ikke bare Høyre som sier at man må se systemet, kommunestrukturen i sammenheng med de nye reformene. Utdanningsdirektøren, helsedirektøren var tydelig på NRK i dag. LO og Unio har sagt nøyaktig det samme.
De har forkastet det som Stoltenberg-regjeringen har spilt inn som et mulig fjerde forvaltningsnivå, nemlig en samkommune, og sagt at det er ikke svaret på de utfordringene vi nå står overfor. Høyre, KrF, Venstre og Fremskrittspartiet fremmet en rekke forslag for å forbedre samhandlingsreformen. Vi fikk en kald skulder fra Stoltenberg-regjeringen. Spørsmålet nå er om Stoltenberg vil være åpen for å se på, sammen med Høyre og andre partier, en kommunereform når vi skal definere fremtidens velferdstilbud for våre innbyggere. Statsminister Stoltenberg. Først, når det gjelder tall, så er mitt poeng egentlig bare å framheve at pensjonsreformen er den som uten sammenligning er det som gir den største styrkingen av det økonomiske rommet for å finansiere velferd her i landet, og mye, mye større enn alle andre reformer vi har jobbet med de senere årene. Når det gjelder tallene for gevinster ved kommunesammenslåing, så tar jeg forbehold om dem, for det har jeg altså lest i avisene, og vi får nå komme tilbake til mer detaljerte beregninger om det når vi har fått ordentlige tall på det. Jeg forstår at det også handler om kvalitet. Og det vi altså har lagt opp til når det gjelder samhandlingsreformen, det er at kommunene kan samarbeide. Og vi ser at mange småkommuner får til veldig gode løsninger, f.eks. på helse. Noe av det vi ønsker mer av er lokalmedisinske sentra, slik at folk slipper å bli sendt lange veier til sykehus, men kan behandles nær der de bor. Jeg har vært på Fagernes, der er flere småkommuner som har gått sammen om et lokalmedisinsk senter. Et fantastisk tilbud, de slipper å reise til Lillehammer. Alta, Stjørdal, det samme. Mange kommuner går sammen, lager lokalmedisinsk senter. Der kan man få dialyse, man kan få cellegift, man kan få behandling man normalt fikk på sykehus på en trygg og forsvarlig måte uten å reise langt.